Til Notodden kino. Jeg hadde egentlig planlagt at jeg skulle planlegge hva jeg skulle si og sånn, det har jeg ikke rukket. Så her har det gått i ett helt fram til dere kom. Jeg veldig, veldig stolt av nye kinoen vår. Den salen dere sitter i nå, så skal vi vise Dolby 3D og med Dolby Atmos-lyd og high framerate på denne visningen. Jeg er like spent som dere, for jeg har heller ikke rukket og sett hverken klipp fra filmen, eller jeg hørte 2 minutter av lyden. Så dette er nervepirrende. Så ønsker jeg dere bare velkommen tilbake til helgen. Da åpner vi hele huset på fredagen. Det er utendørs arrangement fra 5 til 6, hvor dørene åpner 6, og dere kan komme inn og se store deler av huset. Det kommer til å bli mye folk og fullstendig kaos, og det gleder jeg meg til. Så da håper jeg vi ses. God fornøyelse!